I dag så har jeg lyst til å si til deg, vet du at Jesus er helt, helt, helt fantastisk. Helt fantastisk. Du aner ikke hvor fantastisk han er. Han er bedre enn du noen gang kan forstå. Vet du, hvis du har fått oppleve å smake hans nærvær, smake hans godhet, smake hans trofasthet, hans nærvær, hvis du bare har fått en liten touch av hans nærvær, amen! Da skjønner du at Gud, han er fantastisk. Han har så mye for oss. Og det vi har fått smake til nå, det er bare brøkdel, det er bare en liten smakebit, det er bare noen dråper av det han har for oss, og det han ønsker at vi skal få oppleve. Og jeg bare ber om at du må ha et åpent hjerte til Gud, at du må bare søke han og ville være i hans nærvær. For hans nærvær, det er det mest fantastiske ever. Har du virkelig blitt touchet av Gud? Og du kommer til å søke det igjen, bare Gud, jeg må ha mer, jeg må ha mer. Det er sånn, hvor mer han berører oss, hvor mer han fyller oss opp, hvor mer kommer han. Og hvor mer vil vi ha, og mer vil vi ha. Jeg bare kjenner det, jeg har opplevd masse med Gud, jeg har fått oppleve hans nærvær, jeg har fått lov å se han i min stue, jeg har fått lov å virkelig kjenne hans nærvær, jeg har fått lov til å virkelig oppleve sterke ting med Gud. Men jeg skal si da at det dekker jo ikke min sult. Jeg blir jo bare enda mer sulten. Det er jo sånn det er, og takk Gud for at det stopper jo ikke deg. Det er jo ikke sånn at nå sier Gud til meg at ja, men Eli, nå må du roe deg litt ned, for nå har du fått veldig mye. Nå må jeg fordele dette her litt på alle de andre barna mine. Nei, vet du hva? Gud er så stor og mektig til å gi til alle andre, og også gi mer til meg. Og han har sagt til meg at det som jeg har opplevd, det er bare en dråpe i havet. Det er bare en liten touch. Og det er så mye mer å hente. Og jeg gleder meg til å se hva Gud skal gjøre. Og jeg har fått sterke løfter i mitt liv. Jeg vet at det er mer der. Jeg vet at Gud har mer. Men noen ganger så er det også prosesser Gud må ta deg igjennom. Han må teste oss litt. Han må si at vi er villige. For hvor mer herlighet du får i livet ditt, hvor mer kommer det også med en pris. Det er en pris å betale. Det er noe. Selv om det er gratis det Gud gir til oss, så er det det med at det koster kjøttet vårt. Det koster egoet vårt, ryktet vårt. Vi må være villige til å dø til ryktet vårt. Dø til oss selv, dø til alt dette her som har med meg å gjøre. Og det er prisen du må betale. Du må dø til deg selv. Hvis du ønsker å ha Gud i ditt liv, og sterkt nærvær av Gud, og virkelig leve for Gud, så må du være villig til å dø til deg selv. Du må være villig til å bare akte alt annet for skrap. Og bare sette Gud som nummer én. Og hvis du gjør det i ditt liv, så skal du få se Guds herlighet. Da skal du få se Guds manifesterte nærvær i ditt liv. Du skal få se Guds hånd virke sterkt i ditt liv. Og det er det Gud ønsker å bruke oss alle til. Han ønsker jo så at vi alle skal møte han, at vi alle skal kjenne han, at vi alle skal få oppleve han på en sterk måte. Men du må være villig. Har du et villig hjerte? Er hjertet ditt villig å si, Gud, jeg vil bare ha deg. Jeg vil ha alt det som du har å bære på. Gud, jeg vil ikke miste noe. Jeg vil ikke gå glipp av noe av din herlighet. Gud, jeg er villig til å bare legge hele mitt liv, alt hva jeg er, dødt innenfor deg, Gud. Og jeg ber bare om at du må bruke meg. Bruk meg, Gud. Jeg håper at det er din bønn. Det er min bønn, og jeg vet at det er så mye mer for meg å hente, og det er det også for deg. Amen.